Ja, da er det fredag, og da er det tid for fredagsoppsummering. Og hvis dere har fulgt godt med, så klarte jeg ikke dette forrige fredag. Og det er første gangen siden jeg begynte jeg ikke har gjort det, men det var jeg faktisk på fly nesten hele dagen. Og så sliten jeg kom hjem, og så tenkte jeg at jeg trenger egentlig ikke å lage akkurat denne oppsummeringen. Men jeg var altså på et parlamentarikermøte i Kambodsja. Spennende, interessant, men jeg synes egentlig denne uken er viktigere å snakke om, for her har det skjedd veldig mye i norsk politikk. Og la meg begynne med å si at jeg er jo glad for at vi til slutt kom i havn med et budsjett på litt overtid. Litt vanskelig for oss i opposisjonen å få virkelig satt oss inn i hva regjeringen foreslo sammen med SV siden de kom så sent i havn. Vi har fortsatt spørsmål om noe av dette som er inne i Finansdepartementet og vi ikke har fått svar på enda. Men i sum så vil jeg si at på noen punkt så gjorde jo et samarbeid med SV-budsjettet litt bedre, og på andre punkt litt dårligere. Og jeg var jo kanskje mest forbauset over at de ikke klarte å få til en reell økning av barnetrygden, men bare for enkelte grupper med enslige forsørgere som fikk litt mer i barnetrygd. Grunnen til at jeg synes det er litt rart er at i alle år så har det vært det viktigste kravet SV har satt frem. I år har jo vi også ment at det var viktig å øke barnetrygden, for det er så mange barnefamilier som nå merker av hvor mye dyrere ting er blitt. Og de er også i større utsatt for den økte renten, og dermed så er det ganske målrettet å bruke barnetrygden i et år som i år, hvor veldig, ja, omtrent alle har fått det trangere. Men vi har jo ikke bare gjort det i vårt budsjett. Vi har for eksempel også lagt inn skattelettelser til alle, men med hovedsikt på de med de laveste inntektene på lønns- og pensjonssystemet. Mange andre ting som er foreslått, men jeg synes jo at det er rart å høre regjeringen forsøke å snakke vekk at de har gitt et ganske sterkt skattesjokk til store deler av norsk næringsliv. Det er ikke bare rikinger som betaler mer skatt. Alle bedrifter som har lønnsutgifter på over 680 000 på en person vil måtte betale mer i arbeidsgiveravgift. Det har vi sett ganske mange eksempler på bedrifter som er utydelig ute og sier at dette blir ganske mye penger. Kongsberg var for eksempel ute og sa at det kostet de 60 millioner kroner mer når de hadde sin kvartalsgjennomgang. Mange små bedrifter med folk med høy kompetanse og lang utdanning merker jo dette særlig. Og så sier regjeringen at dette er midlertidig på grunn av den vanskelige økonomiske situasjonen Norge er inne i nå. Men de tør ikke si når de har tenkt å fjerne den. Og det betyr at jeg er redd for at dette kommer til å bli vanskelig å få til. Vi har flere andre skatteopplegg som også er krevende. Vi har enda ikke fått noen høring på vindkraft. Det betyr at alle de som er i vindkraftbransjen vet ikke hvordan det grunnrentebeskatningssystemet skal være. Men det skal altså gjelde allerede fra 1. januar. Jeg synes nesten at det er litt useriøst. Og vi hadde jo laget et opplegg når vi gikk ut av regjering, hvor vi har satt ned et stort offentlig utvalg som nettopp skulle gå gjennom mange av disse skatteordningene for å se om vi skulle ha mer grunnrenteskatt, for å se om på hvilke områder vi burde gjøre omlegginger. De kommer før jul, men regjeringen har nå altså forskuttert veldig mye av det i høst, uten at det har vært sendt på ordentlig høring, uten at næringslivet har fått uttale seg, uten at vi har fått sett sammenhengen med andre ting. Så det er kanskje den største utfordringen med denne regjeringen, er at det skaper ekstremt politisk risiko. Og ikke bare for bedrifter når det gjelder skatt, men vi ser det jo også når det gjelder spørsmål om fritt behandlingsvalg. I løpet av de siste årene har vi fått mange nye gode tilbud for både barn med cerebral parese, som i Bergen hvor vi har Barnas fysioterapisenter, masse innenfor psykisk helse og rus, som er et tilbud som har vokst opp med andre behandlingsformer, som mange ønsker å bruke. De skal altså avvikles fra 1. januar. Vedtaket blir fattet i Stortinget nå før jul. Og man har en overgangsordning frem til sommeren. Men det er altså folk som har satset penger, investert, ansatt, tilbud som det ikke nå er i det offentlige. Og dette betyr for eksempel at det blir betydelig lengre ventetid sannsynligvis i rusomsorgen i Norge, og innenfor psykisk helse allerede. Så det er mye som skaper mer uro i Norge mellom det regjeringen gjør, og tiltak som vi ville trodd var viktig å sikre, og som regjeringen faktisk sier at de skal ta hensyn til, har de ikke, som for eksempel en del av tiltakene innenfor rus og psykisk helse, har de ikke laget noe opplegg for hvordan de skal gjøre det. Og så vet vi jo at helsekøene øker i Norge. Det eneste området helsekøene egentlig ikke øker på er i rusomsorgen, nettopp fordi at der har vi mange fritt behandlingsvalgs
institusjoner som bidrar til å holde køene nede. Og var det en ting jeg tenkte på før jeg ble statsminister, så var det jo at vi må lage bedre systematikk i rusomsorgen i Norge. For jeg traff jo mange som fortalte at de hadde vært inne til avrusning, var motivert for å komme til behandling, og så tok det 3-4 måneder før de fikk en behandlingsplass. Og er du rusavhengig da, så er du tilbake igjen i rusen på det tidspunktet. Det betyr at vi egentlig kastet vekk penger, og ikke minst bidro til at noen av de som var det vanskeligste i vårt samfunn, fikk det vanskeligere. Jeg er lei meg for at vi er på vei tilbake til den situasjonen, hvis ikke regjeringen snart raskt snur seg rundt og bidrar til å gjøre tingene bedre. Så skal ikke bare snakke om negative ting. Det er positive ting som kommer også fremover. Vi har i dag blant annet levert et utvalg i Høyre som har laget en politikk for kommunene knyttet til personer med psykisk funksjonshemming, som er utviklingshemmete. Det er tiltak innenfor arbeid, samordning av tjenester, som også er parallelt til det vi har i vårt alternative budsjett, med 1000 flere varige tilrettelagte arbeidsplasser. Veldig viktig politikk som vi nå skal jobbe overfor kommunene med, at våre kommuner, våre politikere setter på dagsorden. For det er ikke alltid bare de store pengene det snakker om. Det er også bare det å samordne tjenestene på en god måte. Jeg kjenner jo tilfeller hvor man har fått jobb, varig tilrettelagt arbeidsplass, men man har ikke fått transportsystem for å komme dit, og da hjelper det ikke. Her må vi klare å bli flinkere rundt omkring i kommunene. Så det er en av de tingene som vi skal jobbe enda mer med frem mot kommunevalget. Nå er det helg. Jeg gleder meg til at vi har et lite Bergensbesøk i Operaen. Fargespill fra Bergen kommer på søndag. Dette skulle egentlig gjort for over et år siden, men da ble det pandemi. Så nå gleder jeg meg til både å se mangfoldet og fantastisk musikk. Det er alltid utrolig å se hvordan man kan klare å skape sameksistens mellom ulike lands tradisjoner og skape noe ekstra nytt som er bildet på det Norge vi har i dag, eller i alle fall bildet på det Bergen vi har i dag, og nå skal vi altså besøke Oslo i Operaen. Det gleder jeg meg til.